Pappa, jeg trøtt av leken. La meg sette meg hos deg. Vil du finne fram vår bibel og lese litt for meg? Jeg vil gjerne at du leser om det lille Jesu barn som på julekvelden føddes i en stall langt herifra. Jeg vil gjerne deg fortelle hvordan Josef strevde frem mens Maria satt på eslet på vei til Betlehem. Alle herberger var opptatt, ingen seder var der rom. Da alt håp var nesten ute, fikk de stallen som stod tom. Josef gjorde i stall krybber och la i litt halm och strå. Och da Jesu barnet föddes, så la de ham därpå. Siden kom där nog en hyrder och de ville Jesus se. De fortalte mycket pent de hade hört av änglarna. Pappa, om jag hade levt på den tid då Jesus kom, ja, da ville jeg ha sørget for at krybben fikk stå tom. Jesus skulle fått den sengen som på gjesterommet står, og den gode varme dynen som vi fikk til sengen vår. Ja, min kjære lille gutt, jeg så glad du har det så, at det beste som vi eier er Jesus verd å få. La ham få ditt lille hjerte, han vil gjerne hos deg bo. Han vil lede deg til himmelen, der er skjønt kan du tro.